Vi synes det veldig hyggelig at publikum er med, eller så er det fortsette med. Men akkurat når de skal serve, så er det veldig fint hvis dere ikke plystrer og skaper midtak. Det gjelder begge spillerne som etter hvert vil reagere på. Takk.
Ja, dere var fantastisk. Norge opp i 2-0. Og neste match.